Vi har så mye å prate om, men det er så mye, og det er så deilig å se at stemningen er på toppen her. Gratulerer, jenter! Tusen takk! Ja, det er Hedda som svarer det, som altså kom på første plass, og så har vi Kaja på andre plass, og så har vi Ida Sofie på tredje plass. Fortell litt, Hedda. Det var et veldig morsomt ritt, og så... Ja, det var veldig tungt. Jeg fikk en luke rett opp fra start, og så jeg den holdt, og da bare kjørte jeg på. Og bare gunnet det videre. Ja. Og du der, Kaja, som egentlig satte ned på ski, du henger på som bare det, og i fullfører også kommer på en annen plass. Ja, det er morsomt å være med her hvert år, og må jo prøve å opprettholde tradisjonen om å være med her, så det er morsomt å... Få en god treningsøkt og prøve å henge litt ned syklistene. En god treningsøkt, ja, Ida Sofie, hva tenker du om det? Du som er en syklist og som sitter masse ritt hele sommeren. Ja, det her er for dette av denne tingeste. Det er ikke det, ja. Nei, men du er fornøyd med dagen? Ja, veldig. Ja, gratulerer. Jeg vil se på noe av å drikke og